Vi står på toppen av det de kaller Tivi Mountain og skuer utover en travel by omgitt av rake, høyreiste fjell. Kabul er en by som de siste 10 årene har vokst i en eksplosiv fart. På grunn av krigen og på grunn av at folk anser Kabul for å være et tryggere område enn mange andre steder i landet, så har de valgt å flytte hit. En by som egentlig er bygget for å kunne huse ca. 250 000 innbyggere, bor det i dag 5 millioner mennesker. Tenk deg at du hadde tatt hele Norges befolkning og plassert dem i Bergen. I Kabul driver Leger uten grenser et sykehus, og de drar ut i felt til de fattigste områdene. Mainly we focus on the children because they are the most vulnerable, also pregnant women, for example, the very, very elder ones. So people are really very poor. They don't have, they cannot afford normal meals. So the malnutrition can be either they have no enough food or they have bad quality food. Midt i et yrende folkeliv, omgitt av rake, høye fjell, befinner jeg meg nå på sykehuset Ahmad Shababa. Her skal vi rett og slett tilbringe dagen, bli kjent med å treffe pasienter, og leger og andre som jobber og er her på sykehuset. Jeg tror sjelden eller aldri jeg har vært så lite forberedt på hva jeg går til. Hei, det er Dag Horntvedt. Jeg jobber her for Leger uten grenser og er med på å administrere dette sykehuset. Vi kommer inn her på månedlig basis ca. 11 000 pasienter. 11 000 pasienter ja. på dette sykehuset alene? I dette sykehuset. Enten for å motta medisiner i forbindelse med en sykdom som har blitt diagnostisert, eller videre inn til operasjoner for eksempel, eller fødsler, som vi har veldig mange av. En av pasientene denne dagen het Aynullah. Han hadde skadet hånden sin, og det hadde gått infeksjon i såret. He received the first treatment as a traditional treatment in the area where they live. Yeah, you see there are different colors and they use different substances as a medication. That's not real medication like herbal. Then got infection, you see a lot of swollen. So now they came to seek the proper healthcare in this hospital. Uten riktig behandling kunne Aynullah mistet armen sin. Dette er Miriam. Miriam sin far hadde nettopp fått hun lagt inn på sykehuset. Miriam hadde fått blindtarmbetennelse. Det er smertefullt, og det er ganske skummelt. Legene måtte operere umiddelbart, for det kunne gå hull på blindtarmen hvor tid som helst. Det er en enkel operasjon som redder liv. Kjøp.
Sannsynligvis reddet Leger uten grenser Miriams liv denne dagen. Det meste de gjør er enkle inngrep, enkel behandling. Men det redder liv som ellers ville gå tapt hvis ikke de hadde vært det. Det er mye inntrykk. Det er absurd mye inntrykk. Det er sånn at jeg nesten ikke husker hva vi gjorde først når vi kom i morges. I dag har jeg sett så mange mennesker få hjelp av Leger uten grenser. 11 000 mennesker i måneden behandles på bare dette lille sykehuset, og ute blant de fattigste av de fattigste. Det blir en ydmykker.